Forløpskoordinator er din flyveleder gjennom behandlingsforløpet ditt. Legene i dag er veldig spesialiserte og jobber med ulike deler av kroppen. Og du kan ha mange forskjellige leger gjennom behandlingsforløpet. Det kan være øre, nese, hals, brystkassekirurger, altså thorax, mave, tarm. Det kan være urologi. Det kan altså være mange forskjellige spesialister som jobber sammen for ditt behandlingsforløp.